denne filmen skal jeg vise hvordan jeg leier hestene mine, og hvordan du kan lære hesten å bli leid på løst her, og følge din kropp og din energi, og basically bare gjøre det samme som deg. Så det første du vil begynne med å gjøre deg klar med tauet. Jeg vil anbefale å bruke taugrimme og et litt langt tau, spesielt et litt langt tau. Pass på at du ikke holder hesten så veldig stramt i grimmen, det ikke så veldig behagelig for hesten. Gi hesten litt langt tau, gi den litt fri og ro i ansiktet. Det ikke så behagelig å bli dratt og møkket i ansiktet hele tiden. Så ha litt respekt for hesten og tenk litt på hva den føler. Det mye bedre for hesten å kunne gå på langt tau. En annen ting hvis hesten hele tiden, hvis du hele tiden leier hesten sånn her stramt, så hjelper du ikke akkurat hesten til å tenke. Så drar den på en måte bare med deg rundt. Når du lærer den å gå på løst tau, så vil du lære hesten å tenke og fokusere og følge mye bedre med på deg og det du gjør. Du vil mer sannsynlig få en veldig mye roligere hest også. Ok, så jeg har ganske langt tau. Så i stedet for at jeg har veldig mye tau som henger ned sånn som det her, samler jeg det ekstra tau opp i min høyre hånd. Den samme hånden jeg skal bruke til å lede hesten rundt. Så vil jeg nå at når vi skal gå, at vi skal gå sammen, så jeg vil gi et signal til hesten om at nå begynner vi å gå, så hun har på en måte en mulighet til å bli med på det, og at hun skjønner også at jeg prøver å kommunisere med henne. Jeg prøver å snakke med henne om hva vi skal gjøre. Så jeg stiller meg litt fram, leder fram her. Hvis hesten ikke begynner å gå, så kan du bruke dette tauet du har her til å vifte litt bak mot rumpen. Og så er det bare til å lede hesten litt rundt der du vil den skal gå. Og se om du kan variere litt mellom å gå fort og gå sakte. Tempovekslinger er en bra måte å sjekke at hesten har fokus. Hvis hesten går for fort, det vil jeg også bare nevne her at akkurat i starten når du lærer hesten å gå pent i bånd, så er det en veldig stor fordel å ha hesten akkurat ved siden av deg ved skulderen. For det som skjer nå er at jeg kan se rett frem, jeg kan se rundt meg på alt som skjer, allikevel så ser jeg hesten i sideblikket. Så nå ser jeg rett frem, men jeg kan allikevel se henne i mitt høyre sideblikk. Så det gjør at jeg føler at jeg har litt bedre kontroll. Hvis du hele tiden må gå og stirre på hesten sånn her, så utstråler du en litt usikker energi, en litt usikker holdning. Det som er en fordel når du vil bli lederen til hesten, er at du utstråler at du er rolig, og at du har selvsikkerhet. At du er selvsikker, og at du er rolig. Så det er det jeg vil prøve å stråle ut her, så hun kan plukke opp på det. Så hvis hesten går for fort og går forbi deg, tenk at du har på en måte en vegg på magen her. Du vil ikke at hesten skal gå forbi her. Hvis hesten gjør det, så kan du bare vifte foran en propell sånn her. Du ser bare det at jeg begynte å vifte foran der, så begynte hun å gå bakover. Noen hester reagerer ikke like mye, noen hester må du kanskje lage en litt større vifte. Lage litt mer energi med tauet for å få dem til å backe unna. Det er bare til å prøve seg litt frem. Begynn alltid veldig rolig og mildt, og heller øk gradvis energien på signalet ditt. Ok? Flink igjen. Og en annen ting, pass på at ikke hesten henger bak deg, at du liksom må slete den rundt, at den går etter deg sånn her. Du må ha litt energi, dere må gå sammen. For hvis hesten blir veldig, veldig treg, så må du ta det tauet her, og vifte bak mot rumpen helt til hesten beveger seg fremover. Og igjen, noen hester må du vifte lite, noen hester må du vifte mer. Prøv alltid å gjøre så lite som mulig, men gjør så mye som det trengs for å få en reaksjon fra hesten. Så det neste jeg gjør nå, det å bare gå litt rundt. Jeg vil anbefale at hvis du gjør det her for første gang, lei hesten rundt sporet og ha hesten inn til veggen. Så hesten går ytterst inn til veggen, du går innerst. Så sjekker jeg nå om jeg kan begynne å gå litt fort. Og sjekker at hesten også går fort, hvis jeg begynner å gå fort. Hvis hesten ikke hadde begynt å gå fort, så kan du vifte bak med dette tauet for å få hesten til å skynde seg litt mer frem. Og så begynner jeg plutselig å gå sakte, eller stopper opp. Tester fokuset til hesten. Hvis hesten ikke går sakte når du går sakte, kan du bare vifte litt. Men dette tauet foran her, for å blokkere, trenger ikke engang å være arm i hesten. Det er alt du trenger å gjøre. Så lærer du hesten å gå helt ved siden av deg, på løs tau, til enhver tid. Men det som er viktig også er at du må øve på dette hele tiden. Det vil si at ikke bare la de reglene her gjelde når du er på ridebanen. Disse reglene må gjelde hele tiden.
Og så når du leier hesten fra boksen, ut på beite, sjekk at uansett hva dere gjør, så har dere en god samtale, en god kjemi. Og at de samme reglene gjelder. Ok? Så det neste å lære hesten å stoppe når du stopper. Og det akkurat det samme som når du skal gå fra å gå fort, til å gå sakte. Du bare stopper opp. Hvis hesten ikke stopper, så vifter du bare helt til hesten rygger tilbake i din posisjon. Men det som en fordel, pass på at når du gjør det, begynn å vifte i sekundene hesten går forbi dette punktet her. Ikke vent til hesten gått helt, helt fram dit. For hvis hesten gått så langt foran meg, så det vanskeligere å få den til å rygge tilbake. Hun gjør det nå fordi hun kan det her. Men hadde hun ikke kunnet det, ville hun mer sannsynlig prøvd å løpe fram i stedet for. Men hvis hesten bare rekker å komme hit før du korrigerer og vifter, så vil det være mye lettere for deg å få hesten tilbake i posisjon. Ok, så bare øver du litt på det. Gå fort, gå sakte, stopp. Og sjekk at hesten stopper når du stopper. Det neste du kan gjøre å få hesten til å rygge når du skal rygge. Du bare begynner å lene deg litt bakover. Jeg pleier også å løfte armene mine litt opp. Og igjen, prøv ikke å gå og stirre veldig på hesten. Prøv å bruke sideblikket. Og legg merke også til at jeg tydelig med denne hånden her, som nå min ledende hånd. Denne hånden bruker jeg til å korrigere og legge på energi. Denne hånden bruker jeg til å lede. Så legg merke til at hvis jeg vil lede til venstre, så bruker jeg hånden til å lede til venstre. Hvis jeg vil lede til høyre, så tar jeg hånden min mot høyre. Hvis jeg vil gå bakover, så løfter jeg armene litt opp. Jeg gir henne signaler med min kropp, så hun kan plukke opp på det. Sånn at vi kan snakke sammen med så lite energi. Det veldig, veldig behagelig. Hvis hesten ikke rygger, når du bare løfter armene og går bakover, så kan du bare vifte litt. Så vil hesten rygge. Ok? Så kan du prøve, gå ut på tur, gå forskjellige steder, prøv å sjekke disse tingene her. Test fokuset til hesten, følg den deg når den går på helt løst her. Så det en veldig bra fokustrening, du kan øve på ganske mye bare når du leier. Du kan også begynne å trave, og du kan gjøre flere ting, du kan gå zigzag, du kan vike frampart, bakpart, rygge. Du kan putte på flere ting, flere elementer enn det jeg har vist her nå. Dette bare for å vise litt hvordan du kan komme i gang. Så husk også at det mye mer behagelig for hesten å kunne bli leid på løst tau og kommunisere med energi i stedet for fysisk nærkontakt. Så prøv å tenke litt på hvordan det å være en hest, og hvordan de faktisk hadde likt å bli behandlet. Så det var det. Takk for at du så på. Håper denne filmen her kan være til hjelp.